måtte tre som ville være ut. Kjører på med kamp nummer 159, Maximilian Depois, 10 i rød drakk mot Dennis Tristan som måtte i blå drakk på måtte tre. Og så gjør vi oppmerksom på de ekstra kampene som kommer etter 2-61. Det er mellom Tønsberg-kameratene Larsrud og Emil Berg Føvre, og de to fra Halden, Elios Saksgaard og Mister Nygaard. Seier til Anastasia Mesko fra Kolbotn.